Vær så god. Hei, jeg heter Karianne. Jeg jobber snart i Miles. Jeg har akkurat lagt på Jazzcomet foredrag. Det var utrolig, utrolig bra. De klarte å bryte det opp og blande musikk og foredrag på en veldig bra måte. Hvordan er det til for deg? Jeg får en del spennende innfallsvinkler som jeg ikke har tenkt på selv. Jeg spiller i band selv, men jeg spiller ikke jazz. Hva slags innfallsvinkler da? Nå spør du vanskelig. At vi kan ta en del lærdom fra musikken og putte den inn i det jeg driver med. Bra. Tusen takk.